Snapp snute er her. Inn porten og opp trappen i Skjulerudgården. Det består av en fotograf, en musiker, en animatør og en folklorist og journalist. Torstein, Stine, Hege og Mette. Kanskje starter vår historie i det Hege bestemmer seg for å pakke snippsekken med mann og barn og flytte fra Rena til Oslo. I mange år har hun undervist i animasjonsfilm ved høyskoler, skoler og medieverksted i hele Norge. Huset hun nå flytter inn i ligger nesten midt i veien og rommer Hurums eneste låvekino, så vidt vi vet. Stines oldefar var selveste baker Sjøberg, som hadde bakeriutsalg nettopp her i Skjulerudgården, og var viden kjent for sine skillingsboller. Stine må ofte bruke hodelykt for å finne veien hjem. Hun bor i skogen, med utsikt over vannet, og deler broderlig knekkebrødpakken med en mus. Etter et år som rektor for kulturskolen er hun tilbake som musiker og instrumentmaker. Torstein var allerede her, i vakre Skjulerudgården. Han hadde riktig nok utsikt mot hagen og ikke havnen, som vi har nå. Som fotograf og designer drev han god business, men savnet innstendig noen å dingle med beina med, og prate skit med. Mette lever av skitprat. Hun er folklorist og journalist, og jobber med både muntlige og skriftlige historier. I mange år har hun undervist i både film og fortelling, og mens hun jobbet som kulturkonsulent i kommunen, nøstet hun fram hele snutehurven. Historien vår handler mest om prosjekter på tvers. Vi jobber riktig nok på langs med både foto, animasjonsfilm, skriftlige og muntlige historier og musikk. Men på tvers er det mer. Mer moro, flere egg, flere ideer. Instrumentmakeri blir animasjon, muntlig fortelling blir foto, ord blir bilder og bilder blir lyd. Og det er ikke slutt med det. Det er her det begynner. Snapp snute.